Hei, jeg heter Tor Olav Nordtømme, og jeg har laget et halvdagskurs i god regnskapsskikk for små foretak. Regnskapsloven viser jo til begrepet god regnskapsskikk, og vi skal se litt om hvordan dette nå har utviklet seg over tid, og kanskje også litt om hvordan det kommer til å se ut etter hvert den dagen vi har en ny regnskapslov på plass. Og vi skal dvele litt ved de standardene som nå foreligger, og spesielt da en omfattende standard som av stor betydning for oss regnskapsførere, og det altså god regnskapsskikk for små foretak, som den heter. Og den standarden, den viser jo også litt til andre standarder som kan være aktuelle å kommentere. Og det som vi skal problematisere litt i dette kurset her, det forholdet mellom de valgmulighetene vi har når vi avlegger et regnskap for et lite foretak, og de mer grunnleggende prinsippene som regnskapsloven baserer seg på, blant annet kravet om å vise et rettvisende bilde. Vi skal se det at god regnskapsskikk for små foretak gjør at vi må ha et litt bevisst forhold til noen av disse prinsippene, og være i stand til å argumentere hvorfor vi velger en ting fremfor en annen ting, og ikke minst også ha en diskusjon med vår oppdragsgiver rundt disse tingene. Så dette et kurs som skal hjelpe dere til å sette noen ting litt på dagsorden, og alle gode regnskapsførere, de trenger å ha et bevisst forhold til begrepet god regnskapsskikk. Så derfor tror jeg også at dette et kurs som du vil ha nytte av for å bli litt bedre i det du allerede ganske god på.